Nej, det var du jo, ja. Du, nej, då ska du höra en ting. Meg och Kona har ju prövt den här en bil. Och hur exen är enestående käckig, men han blev lite liten. Och då kom ju förbi kvarnen med kistas helt fast. Det stod en halvtimme helt i lås. Har du något lite större? Ja, jag har en kämpekäcke här med sig stor inne. Men han är bara en meter större än du såg på. Sist, han är under 20 meter, men han är kämpedigar inne. Så där får dere plats begge to. Ja vel, får gärna kika på denna. Då kan det här stå där. Salanger Sirius 2060-21-modell. 1.049.000, men han kostar, det var en 21-modell, men nu kostar han 1.302.000. 7.908 kronor. Nok morgon. Ja, det är nok i morgon för mig i alla fall. Men får se på den här då. Ja, det var ju en kjekke bil, romslig og god, men det er jo ikke seng igjen. Jo, det er seng her oppe, så du tar ned ifra taket. Og det er lettere, så du styrer ned og helt ned i benken, så du setter deg fint opp i senga. Skal du ta senga ned? Er det taljer inne? Nei, det er en elektrisk motor. Ja vel, vi får se på hvordan det virker da. Ja, det er bare en trykknapp rett her, så den er veldig enkel. Må være snarere før. Nei, all verden svikker. Har du sett på matjen? Og nå kan jeg legge meg oppi det. Ja, da, nå kan du gå enkelt og greit oppi. Kan du gå oppi fra denne siden, eller må gå rundt? Det kan du velge, men du kan gå oppi fra denne siden. For det er ikke så lett å gå rundt der. Nei, det er ikke lett. Jeg får prøve. Ja, det må jeg si. Sovner du? Hallo? Hallo? Nei da. Gud bevare meg, ja, det var litt av en seng. Jeg sovna jo på. Det var akkurat jeg besvimte. Den bilen tror jeg forsyner meg jeg må kjøpe. For jeg har så dårlige søvn, jeg sover jo aldri lenger. Og her sovner jeg jo med en gang jeg la meg ned. Det er bare svære greier. Så vi kan jo skrive en kontrakt. Det kan ta tid med han gamle og kontrakt. Så her er det første mann til Møller som gjelder. Vil du se denne superflotte challengeren, så tar du turen til Bobilkjem Karmøy på Bygnes. Hjertelig velkommen.